Misjonens lokale nyheter. Det er helt korrekt, og vi tar en begynner med en valgrelatert en, vi som sto i Romerikes Blad, og det er en litt av en hverdagskost for enkelte som har vært aktive, altså. Oi. Ernas rådgiver tok toget feil vei. Det er ikke første gang det skjer, sier Sigbjørn Aanes 4 dager før valget. Etter mange dager borte fra familien glidet Erna Solbergs rådgiver Sigbjørn Aanes seg til å skulle tilbringe siste del av kvelden med kona og de 3 barna på henholdsvis 9, 6 og 5 måneder. Viktig å vite. Jeg tror ikke det er 9 måneder, 6 måneder og 5 måneder. Nei, det er nok 9 og 6 år og 5 måneder. Redd han med der altså. Han kastet seg på toget fra Nationaltheatrestasjonen i Oslo, men oppdaget raskt at ferden gikk i en annen retning enn hjem til Lillestrøm, nemlig Kolbotn. Jeg har gjort det før også, innrømmer statssekretæren. Denne gangen klarte jeg i hvert fall å treffe noen under riktig retning. Andre ganger har det vært i fullstendig feil retning. Hodet er et annet sted, spørsmålstegn. Ja, jeg var utrolig sliten i går kveld og skulle skynde meg hjem for å tilbringe litt tid sammen med barna før leggetid. Og så videre. Det er 3 ganger så langt som dette, så det er sagt. Men jeg synes det får holde. Hvordan havna det i avisen? Ja, det vet jeg ikke. Er det noen som har oppdaget han på toget, som også har tatt feil vei? Da, eller, sagt, han må jo ha vært feil vei, og så har avisen fulgt opp. Var det feil vei? Ja, jeg kjørte feil. Ja, noe sånt. Spennende. Ja, vi skal til Dølen. Bra. Da ordførerens sau Rømde tok vareordfører i Sør-Fron Jon Suleng ansvar og fikk dyra på rømmen trygt heim. Bra. Det er ei litt uvanlig og litt artig historie ordfører Ole Tvete Murteigen fortalte om på Facebook. Denne veka forsvann nemlig ei av søyene fra garn hans. 2,5 mil gikk hun fra setra til Skurdalslia, der hun ble observert flere ganger. Likevel var hun ikke lett å finne på selveste valgdagen, fiksa ordføreren en telefon. Det kom melding fra Jon Suleng, som hadde forbarmet seg over søya vår, og 2 andre som hadde kommet på vivanke. Artig sammantreff dette, men også en påminning om at det er viktig å varsle fra om sau i framant område, og gjerne prøve å stenge den inn, skriver Murteigen. Nesten varaordfører på heltid, Suleng der altså. Ja. Vi skal til Østlandsposten, som har en skikkelig hold-på-hatten-nyhet. Er det virkelig mulig? Osp falt og sperret Ospelundveien, og på Borgjordet falt et tre over 3 biler. Hæ? Det er tilfeldig, jeg trass. Det er tilfeldig. Det var på en parkeringsplass hvor det sto biler ved siden av hverandre for øvrig, og det er hovedsakelig da 3 biler som er truffet. At det faller en osp ned i Ospelundveien. Det er merkelig. Det synes jeg ikke er så rart, for hvorfor tror du Ospelundveien heter Ospelundveien? Det er vel en Ospelund der, så hvis det faller et tre, noe du gjør innimellom, så er det gjerne en osp. Ikke sant? Ja. Vi skal til Hamar Arbeiderblad. Skulle kjøpe båt, endte med sau. Egentlig var planen å kjøpe båt, men plutselig satt de der, Mette Stikholmen og Lasse Skau, med en flokk dyr og 5 arvede spelsauer. Det holder vel det, om den. Ja. Vi vil avslutningsvis til en litt av en nyhet her fra Firda. Olav og Turid var på klesshopping med Erna Solberg. Helt absurd. En lengre nyhet dette. Olav og Turid var på teltferie i Frankrike, da det plutselig enda opp på shopping med Erna Solberg. Det var helt absurd, sier tidligere Firda-fotograf og sunnfjording Olav Øygar. Han og kona Turid Øyre Øygar var på sin årlige teltferie i Europa i sommer, da turen plutselig fikk det han kaller et uventet høydepunkt. På en klesbutikk i en liten fransk by møtte de statsminister Erna Solberg og hennes familie. Først så de 2 ungdommer som pratet norsk. Det var barna til Solberg-mannen. Deretter dukket det kjente fjeset fra Bergen opp, og Olav Øygard var ikke i tvil. I slike situasjoner trekker jeg meg tilbake. Jeg vil ikke lage noe oppstyr. Og det jeg har lyst til å stikke inn, det er veldig taktfullt og godt og hyggelig tenkt, og sånn man egentlig skal opptre når man ser et kjent ansikt. Du tenker på å ikke ringe rett til pressen og si at du har møtt dem? Ja, derimot, nokre sekunder senere oppdager Turid også hvem som står her. Turid slår ut med armene og går i raske skritt mot vedkommende. Nei, er det deg, Erna? Så kjekt å møte deg her! Storskrift, skriver Olav på Facebook, der han skildrer det hele dagen etter valget. Deretter hang de sammen med Erna Solberg i en halvtime og tipsa Erna Solberg om hva hun skulle handle og hvilke klær, og det var visst veldig hyggelig. Sier disse. Hvorvidt Erna var bare høflig og ikke klarte å avvise dem, sier historien ingenting om. Nei.
Det må vi høre fra Erna. Hvorvidt de ødela hele dagen for Erna, vet vi heller ingenting om. Nei. Sånn er det. Greit, det var det med det.